Hei, jeg heter Bjørn. Nå skal vi ta for oss fortommer. Fortommene er som regel det siste leddet mellom hovedlinene og til agnet som du bruker å fiske med. Fortommer kan være veldig mye, så dette bør du tenke på når du skal kjøpe fortommer. Det finnes fortommer av stål, som vi gjerne bruker på gjedder og fisk med skarpe tenner. Det finnes traperte fortommer, som vi gjerne bruker på fluefiske. Det finnes tippet spoler, som vi bruker på alt fra multifilamentsene, til flueliner, til enartfiske. Det finnes tippets, som vi bruker på flueliner. Det finnes tjukke monoliner, som vi bruker på havfiske. Det kan være så mangt. Husk å sjekke fortommen din ofte. Det er kanskje den delen på lina di som har høyest slitasje, og skift gjerne ofte. Hvis du trenger flere råd, ta gjerne kontakt med oss på kundesenteret, eller kom innom oss i butikken. Hvis ikke, skitt fiske.